Welcome to the 2021 Rizoptima User Forum. Vi har grått sammen, ledd sammen, vært irritert sammen, og her sitter vi med en bachelor I hånda og mange erfaringer rikere. Forretningsutvikling, det veldig enkelt. Du må finne ut hvordan folk ønsker å leve livet sitt, og så må du hjelpe deg å leve sånn som de har lyst å leve, med det du kan noe om.